Det kommer til mun at man må gjøre opp ved seg sjálvan hva Bibelen. Hvis Bibelen til alexandriske handritene, hvis Bibelen grunnleggjande teksten til Vestkott og Horst fra 1841, som håndtaver ur Alexandriu, bygdur av Vaticanus, Sinaiticus og Alexandrinus, de tre handritene her. Og som i det øyder Nessel-teksteren, UBS, United Bible Societies, utgava nummer 26, eller 28. Hvis du sier til Bibelen, så er det ikke skil i King James. Så er det ikke skil i Textus Receptus. Men hvis du sier, så som vi sier, at Textus Receptus i Bibelen, Gamla testamentet Ben Chaim, masoretiske teksteren tja, som Bomberg-teksteren fra 1500-tallet. Nya testamentet grunnleggjande Theodor Besa 1598, men vi går kvar fra honom til Robert Stefanus 1598 og onkotoi til Desiderius Erasmus 1516. Men grunnleggjande Textus Receptus til nesten lykka av oss to. Hvis det grunnlegge, så er det ikke skil i den alexandriske teksten. Og det det som vi vet av oss to. Det det som jeg vet. Jeg vet hvor Bibelen Jeg vet hvor Bibelen og jeg vet at jeg har henne. Stå til det suttja nå også, at jeg har tøyt henne. Du vet, skulle jeg fære grau på i øtlen til heven av manuskripten her, så har jeg for det første må give 30-40 år om en liv til å lære grekst og hebraist til tvatl. Jeg dog engst. Jeg har jo en bibel som her langt og alt langt og finpussa, finstidla, gjørst, og vi har lese henne og kjenne henne, og her var King James årabøker og åralistar og alt dette her. Jeg kan finne det av tingene. Og så gjør man seg bare en malbuna som King James-otter. Først King James-mal, man smuja det bare. Vi at vera og synder egen, og synder egen, og det her, ja, som du vet, som du nok halta, jeg tar kunnet halta, det fløyt, ja. Men så det til at så det King James ut, så kan man si at det føreska King James. Og kan det skiljast som det stender av føreskan? Ja, det kan det godt, det kan det vurst, det kan det vel. Her kan du si at det er godt og vel, finnastlig. Det kan du vel, det lukket bedre. Ja. Og kan hun skiljast? Ongen har sagt vi meg at den ikke kan skiljast. Ongen kan si at den ikke kan skiljast. Ongen kan si at det er ikke først. At det er først. Men det sier at det er ondallet, og at det er egen. Ja, døyligt. Bibelen skal være egen. Hun sin egen. Hun er Guds år. Hun er ikke allgångt, hun er ikke av sin heim, hon av sin egna fläka, kan man säga. Flyter av sin egna fläka. Det är enska King James, och det är tog östen föriska. Flyter av sin egna fläka. Och som jag säger, du skiljer henne. Du kan läsa ui här, eller rättare sagt läsa här ui, och skilja kvart ett år. Kvart ett år. Stått til det. Veldig. Nå, vi vet hvor Bibelen vet reformatører, vet sånn og bibelutrykkvante, men vi som stand til rette grunntalene. Men jeg sier ikke til folk som bare hadler seg at Alexanderskon handryden at de ikke kunne være frelst. Det er ikke det som sier. Men det tås jo
ta fullkomna Bibeln. Og til å finne henne, så grøper du ikke du løyter ikke i noen hettlund. Du først ikke å grave noen sanden ekkert stedet. Du først ikke å finne henne. Du finner henne ikke, du har omgang til å være i en bok. Jo, altså hun ble ikke en bok for en 17. Du vet, det leis handrit. Du finner bare pappursprek. Til 20. sørst måste du lytte av god hever haft omsjøvn ved at varvøyda alt det høyla opp til okkara det er. Ja. Og det som vi textus receptus handriten, textus receptus merker tan møttikne teksturin. Textus tekstur, receptus så tan møttikne. Det at du først og fyrstand og tror at hev av manuskripten som grisker, larder og grisker tryggvande menn kommer vi ur Byzantium til Europa. Og de misgåmål, altså. De ikke edle gåmål. Men det at negva av dem kanskje avrid fra år 1000, 1200 her løy, som ganske 8 til 800. Men det alt øyne. Og ta du finner eldre handrit av hese familjene, du finner en blæsøy her, og bråt her, som kanskje halt atter til 500, 300, akkurat, edle gammalt, til 120. Så hever du her kopiene fra Byzantium, som kanskje fra 1200, 1300. Men hvis du tar det bare avrita, tar det avskriva, vi hakst og virring. Og det omgang vil omskriva til noe annet mål. Og så ser man best det her, de edle gamle sprekene, bråtene, det var pappurssprekene. Vi ser her nødgjere kopiene, og det alt loika. Tog det blivit det så størst vittne. Og til saman innenfor Textus Receptus, bare til Nødja Testamentet, hever du 5600 vittner. Det ikke komplett handret av til Nødja Testamentet, men det vittner, 5600. Som øyne. Plus det Textus Receptus, teksteren, hvor en tuttur ivra, at møvlig grannamal, rettliga tulja, gotist, armengst, georgist, syriak, altså syrist, du varst. Og ter bøyplen og jeg øysten aggomme vittner som geng atter til æroald. Og du var sjalt om du hever de komplettaste kopiene du hever, de forholdsvis nudj kanskje fra 1100, men så finner du gommel vittner, etle gommel, og her sørst du øysten til at her ikke gjørst vi etter, her alt loika. Og så ser man best du ter tøyingarna vi Textus Receptus, og til fullstendig loika. Men så hever du sig 44 handritene ur Alexandrium, som brauta fullstendig fra at det slett det samme. Og det ikke engang øyne ved hverst anna, disse 44 handritene. Du øye troi vel varvått handrit, som jeg sier Jan Alexandrinus, Sinaiticus og Vaticanus. Og det dundrandi av samt sunnamiddelen. Her er ikke fantes jo. Til her støvan vært han, at hver mever hever gjørst som hun sjálfur hever tøkst, så som hun sjálfur hever tøkst best. Tar unga viring haft tar ikke tro til at dette er Guds høyla i år vi fost vi. Tar ikke vært bibli og tryggvande menn, og de 44 handritene tøy verre ut det grundarleie for allare, modernare, bibli og tøying. Jeg sier til helvetes vi høyla lorsnum, det er ikke rønt, det er ikke Guds skuyra varvåta år. Textus Receptus Da jeg sier til helvetes vi høyla lorsnum, tar det til at jeg har viring for Guds år. Jeg elsker Guds år. Jeg vil heva Guds år, men det er nekka anna. Jeg skal heva det av føreskund.
Og som jeg sier, det feie best ved at tog King James rundt ratt. Du tidlig før for å gjøre. Og da hon er rundt ratt tøtt, da hever du Ben Chaim, masoretiska teksten, tøttan er først, og du hever Textus Receptus. Kronan av reformasjonene, og heimsmålet enda tøyerinnar. Ta målet som god er brukt til å bære gledebåskapen rundt om allan heim vi, og den Bibelen som han brukte til det. Ta i gledebåskapen kom først til Kina, ta var det King James Bibelen. Ta i gledebåskapen kom først til Afrika, ta var det King James Bibelen. Og gledebåskapen som hever leva i Amerika, hever vært i King James Bibelen. Det er bare så. Halleluja. Og hon kan skiljast. Man skiljer hvert år her og hvert at øynast og 8 år. Ja. Hon er ikke torfer. Hon er alls ikke torfer, bare du gjev der stunder til at og legge det etter av skiljana, hvis du vilt, så kanst du. Så kanst du. Og det som du lærer, det som du leser, det er ratta. Det er en sånn rævla negg bedre å lese og en bok, selv om hun torfer, men jeg vet at det er ratta som jeg leser her. Hvert år, Herren Jesus Kristus, den der jomfrygg, og anden den der, ikke ljus, men anden den der, og så videre. Halleluja. Ja. Halleluja. Efesus. Ja. Det er øynestan i Efesus breven, det stendt at Bibelen er Dal Victor sier at frukt tar som frukten er av ljus, men ikke hver det var. Det kom akkurat til meg nå, la meg finne det. La meg sier, avvøkstur ljusens, ja. Avvøkstur ljusens. Efesus 5:9. Man er ikke Victor sier det samme. Victor, det kunne se hva du velger til babsar. Det er øyla fitter, øyla milder, bløyer og alt det her. Jeg har væring for det, men det kan ikke være tekken mer enn hva det er Guds ord. God har sagt ved meg, vi har bare rødt om notten at thou shall translate the King James Bible, for ikke være babsane før i morgen til. Det er skammelig. Det er forkastelig, 5:9, og avvøkstur ljusens, Victor sier det samme. Hatta og jeg bæra, sånn hatta og jeg bæra vittner som er ur Alexandria som sier ljusens her. Her sier King James, the fruits of the spirit. Og hva er det kvært? Vi til at det er the spirit her, og ikke light, tog hevet å holde andan skjeifer i Efesusbrevnen. For the fruit of the spirit is in all goodness and righteousness and truth. Tog hevet å holde andan skjeifer i Efesusbrevnen, men i Alexanderskon Bibelen hevet å holde andan 6 ferer. Tog at her manglar 8. Her sørst du til, ja. Textus Receptus er den fullkomna linjen. Problemet er ta borta som er hendt til at folk har givet sånne dømekraft over til ja, vi kunne ikke ta noen av oss ned. Her er menn som ganger tjej og er skolas og tar stolar til allmänna og tar så högt lærde menn. Tar det doktorer. Lett høy, hvis tar sier det. Det tror jeg folk jeg giver seg under en prestaskap av vitenskapsmannen. Tar det egentlig til prestar.
tycker huvudspräst, tycker präster, vetenskapsmänner. Hvis vetenskapen säger det, ja, så är det så. Halt som mun, alltså. Nej. Nej. Jeg var bedre. Stod ikke på en vitenskapsmann av hjørnet. Ikke engang Einstein. Skal jeg gjøre der Heilig Andan Schäfer i Jøkken Efesbrevet? Du finner han bare Schäfer, men brøyder du 8 år øyne for andans til ljøsins, så fettler han nere 6, og så har du satanska skræpo. Viktor, satanska skræpo er du. Så kan du gjøre det så fittan, og hava sånne babsan nøs, sånne blod i hundeeier, og blompa en hals, og tåsa som en babse. Din bibel er skræpa for det. Ja. Vi kommer her. Efesos 8. 8:13. Ye were sealed with the Holy Spirit of promise. Til første vers. Du fer? Efesos 2:18. For through him we both have access by one Spirit, we stone us, unto the Father. Til nummer 2. Nummer 3. Efesos 3:5. As it is now revealed unto his holy apostles and prophets by the Spirit. By the Spirit vi stone us. Efesos 3:5. Hatt var 3 fer. 4 fer. Efesos 3:16, that he would grant you, according to the riches of his glory, to be strengthened with might by his Spirit in the inner man. By his Spirit in the inner man. Vi staunes, hatt 4 fer. 5 fer Efesos 5:9. For the fruit of the Spirit is in all goodness and righteousness and truth. The fruit of the Spirit vi staunes. Ja. Hatt 5 fer. Til her tar svipsa, vet du. Til her som fører den her. Så det Efesos 5:18. And be not drunk with wine wherein is excess, but be filled with the Spirit, vi staunes. Da satt du fyr. Så det kjent du fyr. Til Efesos 6:18. Praying always with all prayer and supplication in the Spirit, vi staunes. Har det antenne Schäfer i Efesos-brevnen, og i King James-bibelen. Og det gamle dansko, og lutherska bibel, og føreske King James, men 6 fer i Alexandriska skræpo. Her sier jeg, nøy takk, altså jeg sier nøy takk. Jeg dreier ikke Alexandriska skræpo, ikke inn i eia. Krasnare enn så. Ja. Men hva hver annar vil gjøre til opp til øynekvann, hva tog gjør til meg til deg selv, det er et problem. Men fortell deg sannløkken. Og nå har du lurt etter meg. Og til så opp til tøyen. Jeg vil ikke bli lurt etter meg. Men her har du altså sannløkken. Gjør så vel.